Ja, dere jenter. Siden jeg har så lite tid, så har jeg valgt å ikke takke for en god tale, Trygve og Marit. Så det har jeg kuttet ut. I Sogn og Fjordane så opplever vi at velfungerende eininger, som høgskole, politi, brann og beredskap, fiskeridirektorat og mange flere områder, nærmere 20 i tallet blir plukket ifra hverandre. Polititjeneste og beredskapsarbeidet i vårt fylke blir sterkt svekket og vanskelig å videreføre når en forlater fylkesmodellen. Dette er alvorlig. Viktige og gode fagmiljø- og kompetansearbeidsplasser forsvinner ut av fylket vårt. Strukturerne i et distriktsfylke, Sogn og Fjordane, er også sårbare, slik at konsekvenserne og nedleggingen er langt større enn bare avgrenset til de arbeidsplassene som blir direkte rammet. Bare 2 år med blåblått, og i alle fall i distrikts-Norge, så er vi virkelig bekymret for en dramatisk negativ samfunnsutvikling. En utvikling som kan være svært vanskelig å snu. Ekspertutvalg på område etter område blir sett ned, snevre og isolerte bedriftsøkonomiske vurderinger blir lagt til grunn, og helskapelige vurderinger med distriktspolitiske argument synes å være totalt fraværende. Her skal det sentraliseres, legges ned, og det må bli store og såkalte robuste eininger. Og det verste av dette er at det rammer tjenesten i våre lokalsamfunn som fungerer godt, men som nå står i fare for å rakne. Det er frustrerende å sitte og se at viktige verdier for oss går fløyten. Den politikken som den blå-blå regjeringen, og med god støtte fra Venstre og til dels Kristelig Folkeparti, den passer ikke for Sogn og Fjordane. Vi kan gjerne være med på endringer, men ikke endringer som bygger ny og demonterer hele fylket, og som gir blanke i distrikts- og regionalpolitikken. Lokalvalget til høsten blir en temperaturmåler på den statlige politikken og den sittende regjeringen. Den politiske avstanden mellom sittende regjering og folk flest blir tydeligere og tydeligere. Statlige tjenester og tilbud står opp i store strukturendringer, med sentralisering der vårt fylke på mange områder taper både posisjon, arbeidsplasser og fagmiljø. I tillegg kommer pålegg om en kommunereform der en kan lure på mål og mening, men sentralisering og større robuste eininger er de sentrale stikkordene også her. Halvt minutt igjen. I den nasjonale politikken så er det vel bare Senterpartiet som reserverer seg mot større endringer i struktur. Det hadde vært med stor verdi at Ap snart ga uttrykk for hva de virkelig mener i saken. Skal vi forsvare vårt syn og håp om å vinne fram, må også Ap være med på laget. Senterpartiet blir sterkt utfordret av den politikken regjeringen vil gjennomføre. Det er stor grunn til uro for den utviklingen som vi bygger ny kommune til kommune, fylke til fylke. En viktig mottiltak på kort sikt vil være at vi i Senterpartiet kan være valgvinner. Trygve, vi er med i Sogn og Fjordane. Vi vil ta hele landet i bruk, og vi vil ikke ha et nærpolitikk. Da er taletiden ut.